Red Rocks. Hva er det jeg har på hodet? What the fuck? Ah, vet du hva? Det der får bare duge. Hei alle sammen, velkommen til Pisspreik nummer 23. Vi var 23! Jeg må bare få lade opp mobilen først, men helt siden den var knust, så har den brukt litt lang tid på å lade. Det er Mumphy! Det er mange som klager at jeg ikke har med Mumphy nok, at jeg bare fokuserer mer på Berlioz og Mumphy. Men nå får han litt mer oppmerksomhet. Ok. Au, Mumphy! Du klorte meg. Er jeg ferdig, så er det... Jeg lader ennå, kjøp! Mobilen har satt til ladning i 20 minutter, og fortsatt ikke en eneste jækla prosent. Du skal bytte lader. Jeg tror det er etter han galt, det er med noe, hva faen. Den drittmobilen min ikke blir ladet opp nå. Så blir det ikke noe pissbrek. Kødder du? Bokstavlig talt, 5 sekunder etter at jeg plugger den laderen, så funker den. Så funker den. Great fucking video, Markus. 40 minutter, 1%. Gå fint det! Forklager hvis jeg litt aggressiv under denne pisseflakken der, men jeg så sjukt piss når jeg ikke har måte på. Ah, faen. Jeg har ikke... Der, ja! Jeg vil si at jeg ikke har pisseflakken, men der kom... Har du musical i? Nei! Er du og jeg med å fortsette sammen? Nei! Ja, jeg tror at det... Nei, jeg er ikke sammen. Jeg fyrste jo for halvannen måned, jeg tror jeg. Hva er favorittretten din? Å, jeg kommer på et skikkelig dårlig pønn. Jeg tror ikke jeg skal gjøre det en gang. Jeg gjør det. Der er favorittretten min! Den... Å, nei, det er så dårlig. Ok. Jeg tror jeg tar det for... Der er favorittretten min! Der er favorittretten min av en prøve. Den beste rettingen jeg har fått. Den er så faen spørre. Nå skryter jeg egentlig litt nå, men det driter jeg, ok? Ikke sexy på måten, Tommen. Fuck you. Faen, hva gud, du har så jævlig skryt på meg! Hva skal du gjøre med det? Kan du dømme fansene dine? Hei, mors flatby, jeg har fortsatt morsomt, eller hva dere? Nei, kjempe. Jeg synes det er fantastisk. Skikkelig. Det ser ikke ut som om jeg har noen hår. Boom, roasted! Perfect! Har du fettere, og hva heter de? Jeg har faktisk bare fettere. Nei, du kan jo ikke se meg engang. Det er veldig viktig at du må se meg, for det er jeg som er hovedpunktet i denne videoen. Jeg har faktisk bare fettere, har ingen kusiner. Jeg har en fetter som har fått veldig mange spørsmål om han virkelig er fetteren min. Og ja, Victor er min fetter, ok? Kan du lage en PPAP-video av deg selv? Jeg har fått med meg det der pen, pineapple, apple pegre. I have a pen. I have an apple. Skjønner ikke greia med det, det er jo ikke morsomt. Det er liksom Gangnam Style 2.0. Bare enda mer random. Gjør bottle flip. Ok, første gang. Første forsøk. Fuck! Først. Fuck. Pass. Det er bare kødd mellom deg og Herman Dahl. Nei, tror du det er ikke noe kødd i drama vårt? Det er helt seriøst, jeg lover, det er ikke planlagt. Hvem er den neste YouTuber du skal disse? Den neste på lista er Truls og Preps og Dennis. Er du forelsket? Jennisse! Dub bølgen. Hei alle sammen, jeg er en bølge, og jeg kommer og tar deg. Nå kommer jeg og tar deg. Åh, kom og ta deg, da kommer jeg og ødelegger hele landsbyen din, jeg skal drepe bestemoren din, jeg. Har ikke din 3 år gamle sønn lært å svømme nå? Ja, det var synd, for nå drukner han. Åh, det var synd, jeg skal drepe hele familien din, jeg. Filmen altså, åh ja. Ring 1881 og spør, hvor er pizzaen min? Ja, det hadde vært køy, fordi 1881 leverer vel ikke pizzaen din? De er jo telefonen, sikkert! Det har vært kjempegøy! Hvem er din favoritt-youtuber? For øyeblikket nå, så er iDubbbz desidert min favoritt-youtuber noensinne. Fucking helmet. Jeg liker å fappe til mødre som driter på seg. Kan du med mora di driter på seg og lage video av det? Å, morsomt! Jeg er den viktigste personen i livet ditt! Jeg selv, for meg, så hadde jeg kalt liv.
Du ser ut som en morder. Du vet Murdrox. Det jeg ikke skjønner er når folk sier at Murdrox på norsk blir mordesteiner. Men murd betyr ikke morder eller mord på engelsk. Det betyr absolutt ingenting. Ingenting. Du bare, det er ikke noe. Det kunne du date en 03'er? Det som er innenfor for meg er hvis du enten er ett år yngre eller ett år eldre. Oho, jeg har offisielt filmet i en time. Du er en snegle. Hallo sammen, jeg er en snegle. Vil dere høre vits? I går så spurte mamma og meg om jeg ville ha dessert. Og så sa jeg, snegl takk. Tusen takk for at du så på denne episoden med Fispreik. Subscribe, like. Del med venner! Ja, da ses vi neste gang på fredag, faktisk. Det var gøy. Neste Fispreik som kommer om 3-4 uker, cirka en måned eller noe sånt, tenkte jeg at jeg skulle gjøre som manuskarakteren, så se fremover til det. Ha det bra! Can I be anybody that I wanna be?